resultat i mesterpröjen. Första premien prickar över knappen stå. Aldrig sett slik mesterpröjen. Kan det värre som kan släpa på och dra. Resultat i mesterpröjen. Här i bygden har vi alla plöjt så bra. Även du ska ha ett hippie-hipp hurra. Kom och fram ska du få premien. Bra, Even, ja, ja, det var det. Även Knobbestå, han är nog gett det här. Även Knobbestå, lite varade han är. Även Knobbestå har sökt en veterinär. Värre hos av goda fippen. Resultat i mästerplöjen. Andra premien tog en tur över kajn. Alldeles sex slik mästerplöjen. Andra plogen som kan puffa till en stein. Resultat i mästerplöjen. Här i bygden har vi alla plöjt så bra. Tore, du ska ha en tippe-tippe bra. Fann och fram ska du få premien. Ja, men dere skjønner det at en Tore Øverkvein, han er nok gitte her. Gitte det? Hei, Tore Øverkvein, litt vare der han er. Sist jeg så en vane, smio av hans pær. Hei, litt reparere plogen. Resultat i mesterpløying. Tredje premie tok en egnet røde bønn. Hei, du vet slik mesterpløying. Det kjempekar med kreppet som en bjørn. Resultat i mesterpløying. Her i bygden har vi alle pløkt så bra. Einar Øvebøn, han er noe gutte her. Einar Øvebøn, litt varer der han er. Han skal bare hjem og skifte på seg klær. Kjæringa har stengt den inne. Resultat i mesterpløying. Helle gjorde sitt og kom på her og stopp. Helle med til mesterpløying. Herre plog og kreppte sjel og sinn og kropp. Resultat i mesterpløying. Det var slik jeg tenkte resten av skal bli. Kjem for Norges menn som brent vi her i stein. Du kommer frem og henter med min. Norge, men så vent, vi er i stein. Du kommer frem og henter med.